fundet. Vestefar! Du Hjelma, finder du pigerne? Har du fundet? Hjælp! Han hjalp bare en gammel mand. Deres majestæt. Fremmede krigsskib er på vej ind i Ytre del af Oslofjorden. Heil Hitler! Heil Hitler! Hold 100 meter og synke det! Es ist soweit. Für was? Ild! Er klar? Hvor er børnene? Hvad er det i bilen? Norvegen er det moment, das Hauptziel des Führers. Hvad mener du? At vi ikke må komme på fel side af denne krig. Die Regierung ist geflohen, haben Sie gehört? Lassen Sie mich verhandeln. Dann finden Sie sie. Oder wir finden sie. Die brød sin egen våpenvilje, og så vil du sende min far tilbake igjen rett i det løvens hule. Ihre Majestät. Wollen Sie das Blut norwegischer Frauen und Männer an Ihren Händen kleben haben? Das ist ein einmaliges Angebot. Sie können Norwegen retten, Eure Majestät. Norge er i krig. Tyskerne har et mål, og det er å ta kongen. Vår jobb, det blir å stoppe tyskerne. Jeg kommer til å melde meg til tjeneste. Det er mer bruk for meg i felten enn her. Det handler ikke om hva du personlig måtte ønske eller ikke. Må slutt å være redd for å stå for. Du skal ikke kalle meg bange. De har gjort et vældigt indtryk på mig. At ansvaret for de ulykker, som kommer over land og folk, lægges på mig. Og det er et meget tungt ansvar. Så tungt, at jeg gruer for at bære det. Kommanderende admiral Meller. I natt har tyske krigsskip forsert Oslofjord festning. Klokka 4:30 meldes om heftig kamp med festningens batterier. Bilene venter, far. Må vi dra. Militær. Overraskende. De mener alt dette kommer av overraskende. Heil Hitler. Skjøt våre soldater i et forsøk på å komme seg til oss. Til hans majestet, kongen!